Noen ganger så kjører man seg fast i mønster som ikke gir mening. Og så må man bryte løs. Og det tungt å bryte lenkene, og tungt å være på rømmen. Men å surfe imot lyset og å tenke på en glitrende fremtid lett. I alle fall i drømme. Og det kan jo være at man lyger til seg selv på en daglig basis, når hverdagen grå, og man vil være konge og keiser. Og det mulig man går på en smell, og at det dypt i vannet. Men den som intet våger, du vet, det bare å pakke pikkpakke og komme seg on the road, for tida tikka. Act now, sånn som de sier, de som har jetfly. Tyskland, verdens mest anonyme land. Ikke noe grense, ikke noe flagg. Jeg har bodd lenge i dette landet, så jeg vet hva jeg snakker om. Tyskland har utslettet seg selv, og stolt av det. Når andre tar i et tak, så river tyskerne ned hele huset. De var selvfølgelig best på lockdown også, og best på å skade seg selv økonomisk. De grusa sitt eget land, og nå ligger det delvis i ruiner. Det Tyskland jeg kom tilbake til var et knekt land. Jeg trodde ikke mine egne øyne. Men ruinene ble en del av meg, og jeg vandret rundt i dem. Men jeg så også en blomst og en solstråle. Skjebnen flørta med meg og spilte meg et puss, da jeg traff ho Ellen ifra Rovaniemi. Gjenoppstått fra ruiner, nasjonalsangen til DDR. Fortida hentet oss inn. Onde minner fra uløste konflikter. Ikke sjans. Anbefalt fartsgrense 130. La oss nå se på det. Hvor jeg skal henne? Det var meningen at jeg skulle møte en fyr i en landsby ved Østersjøen, han Jens. Men da jeg ringte han, sa han at han skulle forlate Tyskland for godt. I morgen faktisk, at han hadde skilt seg. Hvor du skal flytte, spurte jeg, til Norge. Han var tysk, men skulle flytte til Norge. Folk drar, og jeg kommer. Hvorfor det, tenkte jeg. Men jeg skjønte snart hva han mente. Det en gang så stolte Tyskland, det var ruiner, hjemløse og søppel overalt. Er det sant at vi kan gjenoppstå ifra ruiner? Press på som en blomst gjennom betongen på autobahn. Det vil nok være et lysglimt også her. Det er nok håp også her, et eller annet sted, i mørket, under en stein. Talentoen må ta seg en pause. Han trenger å lufte seg litt av og til, og så drikker han veldig mye også. Han drikker en halvliter om dagen av motorolje. Nei, ikke så mye da, men støtt og stadig må han ha seg en halvliter. I Tyskland så er det også ganske vanlig at man blir fortalt hva man skal gjøre, som om folk ikke visste det av seg selv da. Her for eksempel, mitt søppel må med. Jeg må altså ta med mitt søppel når jeg har vært der. Men det er jo selvfølgelig mange som faktisk bare hiver det rett ved gjerdet. Det er det. Men det hjelper jo ikke. Så hvorfor skriver de det i det hele tatt? Er det fordi de er drømmere? Eller er det kanskje de folkene som får kjøre på veien? Fordi de ikke har sett skiltet. De har liksom ikke sett skiltet, og så bare hiver de alt ut, for de vet ikke hva de skal gjøre. Døner kebab. Det er også mye drikking i Tyskland. Noe av de her to flaskene vitner om. Og her er det da noen som med vitende vilje har trosset forbudet. Og rett og slett bare sett på den advarselen, og så fnøse, og så bare heiv de av hele husholdningssøppelet her. De bare tok det på rent tross og kyla det inn i bjørnebærkrattet. Jeg vet ikke hva jeg skal tenke om det tyske folket når jeg ser sånn her. Det står helt tydelig, ta med deg søppla di. Så bare likevel, så gir man seg katta i det man blir fortalt. Jeg var der borte i stad og kastet mitt søppel. Hvis alle kastet søppelet sitt i en sånn grønn søppelkasse, så blir hele verden til en blomstereng, garantert. Så gjør sånn som jeg. Slå et slag for naturen. Ta i faen. Det er jo hull i søppelboksen. Så er det ikke folkene det er noe feil med allikevel i Tyskland. Men kanskje det er de som regjerer her, de som styrer landet. Myndighetene, de kjører på. Det er ikke grenser for hva de kan finne på. Styringsmakter som ikke makter å styre. Men som legger deg i bakken hvis du sitter på en benk i parken.
krav om ditt og datt, men høll i nødvendig infrastruktur. Vi må komme oss ut på landet, og glemme alt. Vi trenger flower power mer enn noensinne. Det som med den der norske politikeren. Det mest fornuftige hun gjorde var å legge seg på ryggen i kornåkeren. Tell the tale, Talento. Jepp. Vi bare lukker øynene for det som er vanskelig, og så fortrenger vi. Og vi elsker det, og sola skinner, og det er full fart. Det er gult så langt øyet kan se. Ja vel, men det er ganske grått også, er det ikke? Og det som klatrer oppover trærne, det er en parasitt. Det er det jeg mener. Plutselig borrer realitetene seg inn som en høygaffel i ryggen. Han spiser av treet, rett og slett. Som treet dør til slutt. Da har parasitten vunnet. Håper det ikke skjer her da, det var jo et fint tre. Vi er stadig vekk i kamp med oss selv, med nissen som er med på lasset, eller trollene i nabohuset. Dette er raps. En plante som man lager olje ut av. Jeg vet ikke hva det er man lager den av. Det er vel hele stengelen, tipper jeg. En fine blomster. Ja vest, men hva er finere enn en rød rose på en grå parkeringsplass? En ung jente i rød van og med surfebrett på taket. Hun kom fra Portugal, fra Nazaret faktisk. Jeg elsker livet. Jeg gjør det, men hun ventet på ferga, sånn som jeg gjorde da jeg for. Hun skulle hjem til Rovaniemi. Om jeg har noe dyr som jeg skal føre ut av landet? Dyr? Jeg har en Black Widow. Hva du mener? Vi har alle noe gift i bagasjen. Om jeg har med virus? Nei, jeg har ikke noe virus. Du er clean. Ja, skal jeg puste på deg? Det er greit, sa han. Du er klarert. Dagen er din. Jeg vil så gjerne til havet. Til storhavet, med bulder og brak og bølgegang og solnedgang og sjanglete sjøbein på knirkende småstein. Og når det er morgenrøde, dæven for ei dame. Hun Ellen, hun er flott. Men det passer seg ikke å knytte seg opp til henne. Jeg skal jo videre, og hun skal hjem. Hun kjører i rød bil, og jeg er en rød mann, men i solnedgang. Hva skal jeg gjøre? Spille synt for henne i bobilen? Er det nå egentlig bra musikk jeg lager? Er bobilen min fin? Hva det skal bety alt det her spindelvevet i talentgården? Edderkopper, parasitter? Du, Ellen, hvordan synes du egentlig det er å leve sånn som det her? Hun forstod ikke spørsmålet. Hun hadde holdt på alt for lenge. Hun var erfaren. Jeg var uerfaren. Jeg skal ta og gå meg en tur. Det er hyggelig forresten å spise sammen med deg på fortuskanten. Du er flink med gasskokeren. Åh, Ellen. Hadde jeg vært en vampyr, så hadde jeg spist deg opp og drukket blodet ditt. Må du slutte. Nå må du ut og få deg litt frisk luft. Dette er altså midt inne i Lübeck by. Det er ikke engang en park. Det er bare midt inne i byen, i gate. Jeg skal prøve en snarvei hjem. For å si det sånn, det er ikke rart at jeg elsker denne byen her. For en idyll. Nydelig. De her Schrebergärten. Hele byen er jo søpla til. Det verste av alt, det er at dette er hovedgata. Det var ikke så idyllisk som jeg trodde. Jeg vet ærlig talt ikke mer hva jeg skal si om dette landet. Alt ser rasert ut. Jeg aner ikke hva det er som har skjedd her. Det kan ikke være sånn her Tyskland er nå. Nedsarva og ødelagt. Det er kanskje blitt sånn. Nå er det krig og pandemi og økonomisk kollaps snakker de om også. Jeg tenker at nå har ingenting. Jeg starter på null. Det er en reset. En ny start. Dette skulle liksom være en idyll. Jeg er helt rystet. Hva er det du driver på med? Vandrer rundt i ruiner, når du kunne ha ligget på et surfebrett og sola deg med en likbleik dame fra Rovaniemi. Folk har gått amok her.
Ja, der kjørte jo Ellen vekk. Akkurat når jeg kom tilbake, så dro Ellen. Hun vinket nå i alle fall. Et blaff i vinden, det er vel noe. Jeg vet ikke hvorfor jeg er på denne slørvete plassen. Skal gå ut og se på denne steilkysten. Mange pussige steiner her, for så vidt. Hva er dette for noe, liksom? Jeg synes det er en hjerne.